enige alle mann om at Ingrid har valgt kunnskap. Ingrid, hvilke gren har du valgt? Jeg venter meg på skrekken jeg vil gjøre. Farmen for å bli tøffere. Herregud. Men jeg tror jeg har blitt undervurdert i hele livet. Først og fremst av meg selv. Og så tenker jeg at jeg har lyst til å prøve, jeg har lyst til å gønne på, jeg har lyst til å prøve å gi alt. Så jeg har vært og møte Kjersti i Mjølkespotten. Jeg har lov, Oskar. Ja, om du er raskig. Jeg synes Ingrid er skikkelig tøff som velger en fysisk øvelse mot Kjersti Grydi. Dette her blir vanvittig spennende. Det er Bjørn. Hvem tror du har størst sjanse til å vinne av de store damene her? Det er jo håndballspillet, vant til å bruke henne. Men samtidig så er jo Ingrid har lettere armer, så det skal bli veldig interessant. Jeg tror det er helt åpent. Da gjør vi oss klart til tøy. Vi kan bli med. Lykke til, takk. Lykke til. Ingrid, du har valgt melkespann. Reglene de er enkle, men også brutale. Du skal holde to spann hver, rett ut fra kroppen, med rette albuer. Og den av dere som først kommer bort i stativet, er dessverre ute. Kjersti, er du klar? Ja. Ingrid, er du klar? Ja. Lykke til begge to. Tusen takk. Lykke til. Dere kan ta tak i bøttene. Ferdig. Løft. Høyre arm, Kjersti. Strekk ut høyre armen, Ingrid. Kom igjen! Venstre. Jobba! Kan du strekke ut armen, Ingrid? Der, strekk ut armen. Der, strekk ut armen.
skuespiller der. Jeg så ufattelig stolt av meg selv, over alt jeg har fått der, over at jeg har vunnet VM tidligere, og at jeg torsje å ta en mjølkespann mot Kjersti. Så jeg egentlig bare veldig fornøyd, jeg. Og så må jeg ta masse lykke til alle sammen. Jeg gleder meg veldig til å se åpen som vil. Nå rusler jeg mor hjemme, altså. Veldig. Ha det! Nok en spennende kamp.